Markus Menert, hjertelig velkommen til Strømsgodset. Tusen takk. Hvordan føles det å sitte her etter å ha skrevet under kontrakten på 3,5 år? Det føles veldig bra. Det har vært noen tankefulle uker, og jeg er veldig glad for at det nå gått i boks, og at Strømsgodset og Ranheim ble enige. Så veldig godt å sitte her nå. Du sa det tidligere i dag at du ville etter Strømsgodset. Hvorfor er Godset rett klubb for deg? Jeg var klar på hele veien at men jeg hørte om interessen egentlig fra sommeren og til nå at jeg vil til Strømsgodset, og spesielt nå som Jørgen og et nytt team har kommet inn og har nye tanker og ideer, og så har jo Godset alltid appellert til meg ettersom jeg er fra Asker og er rett over lia liksom, så er det en spennende klubb, fantastiske supportere, fin stadion, en stor klubb, og så har jeg jo en tro på at jeg kan få bidratt med mine styrker her og at jeg får blitt en bedre spiller sammen med at jeg får være med å utvikle Strømsgods og kjempe om 3 poeng hver eneste kamp, så gleder jeg meg veldig. 22 mål i Obos-ligaen for dere på de to siste sesongene. Hva er det du bidrar med her, og hva er dine styrker som du var inne på der? Ja, det har jo blitt litt mål. Jeg har spilt både spiss og kant, og senest nå som en slags høyre spisskant, og løste den rollen bra og produserte målpoeng. Så jeg ønsker jo å komme hit og bidra med det, og bidra positivt rundt meg med min profesjonalitet og løfte hverdagen til Strømsgodset, og bidra med en passion på utenfor banen og gjøre folk rundt meg bedre, samtidig som gjøre meg bedre og gjøre Godset bedre. Så, men det er jo hovedsakelig mye direkthet, fart, kraft, litt uforutsigbarhet, god i bakrom og kan avslutte bra med begge bein, så er jo en fyr som liker å jobbe godt for laget og elsker å vinne. Samtalen med Jostein og Jørgen, hvordan har de vært? Veldig bra. Følte både jeg og far som kom inn her, og jeg følte oss veldig velkomne, og ønsket oss det beste, og ja, det var en fin prat med Jørgen hvor vi snakket litt fotball og hadde litt tanker og ideer om hvordan vi skal gjøre ting, og det passer som hånd i hanske, og gleder meg bare veldig til å komme i gang. Du har vært i Eliteserien tidligere i Brann før du nå har vært 2 år i Ranheim. Mm. Hvordan føler du nå på å ta det steget tilbake igjen fra Obos-ligaen? Først og fremst så er jeg jo en mer komplett spiller nå enn det jeg var for 2 år siden. Jeg har kommet til Ranheim og utviklet meg både på utenfor banen, og jeg har bygd opp en mentalitet som gjør at jeg mye mer klar for det nå. Og jeg føler at jeg har mye å bidra med her. Og som Asker-gutt opprinnelig, som du nevnte litt av Strømsgodset har appellert til deg, men hvordan har forholdet ditt til Strømsgodset vært fra du var yngre? Jeg har spilt noen kamper her da med Stabæk, yngre i cup og junior og sånne ting, og alltid vært gøy å komme til Marienlyst. Det er en fin, intim, bra stadion, og har vært mye i Drammen, både på og utenfor banen. For meg så er det veldig godt å komme så nærme, og nærme hjem, da. Familie som bor i Asker, og både med mor, far, søster og besteforeldre og så videre, som er veldig glad for i hvert fall å ha meg litt nærmere. Gleder deg til å få deg på plass på trening og i kamp, Markus. Igjen, hjertelig velkommen til Strømsgodset. Tusen takk.